Ligning kan ha maksimum 3 nullpunkt, men den kan ha mindre. Den kan ha 2 nullpunkt. Den kan ha sågar 1 nullpunkt, men den kan ikke ha ingen nullpunkt i tredje grads ligning. For den vil før eller senere skjære x-aksen. Og så har vi også kategorisert de forskjellige punktene, at det punktet her for eksempel, det er et ekstremalpunkt, som det kalles. Nå tjuvstarter vi litt på et tidligere, senere kapittel, men det er bare for å, at dette er et godt eksempel. Eksempel på hva slags type punkt på en graf vi kan støtte borti. Og det er et ekstremalpunkt, og et ekstremalpunkt er altså her bestemt ved at den deriverte er hva for noe i dette punktet, og i dette punktet det er null. Altså brattheten er null der, for det er flatt. Og det er flatt akkurat i punktet der, og det andre lokale ekstremalpunktet, så er altså en deriverte lik null. Og det er en deriverte lik null, det bestemmer alle sånne flate punkt. Så det å finne en deriverte, skal vi komme tilbake til senere, det å finne en deriverte, er det samme som å finne alle de punkter som er flat. Der det ikke er noen stigning, der det er flatt. Og alle fjell har et flatt punkt akkurat på toppen, uansett hvor spist det er et fjell er, så er det flatt akkurat på toppen. Bare går nærme nok og ser, så er det flatt på toppen. En nål er jo flatt på toppen. Ok. Jeg vil ikke bruke så mye mer tid på den her nå, fordi at vi skal bruke mer tid på det senere, og derfor går over til ulikheten. Og det er på side 62, og det er også en del av øvinga 1, stemmer ikke det? At vi skal gjøre en oppgave med ulikheter. Og hvis vi går da på side 62, så tar vi for oss ulikheter 1, 12, ulikheter. Side 62. Og på side 62 så ser vi det at vi lærer oss tegna større enn og mindre enn. Og større enn og mindre enn, de ser sånn ut. Og la meg ta et eksempel nederst på side 62, for det er mye enklere å se på eksempel enn å ha en generell teori. Og la oss se på det her. 3 er mindre enn 5. Skal vi bare tegne litt av tallinje på den her, slik at vi ser det sånn. Så har vi 0 der, 1 der, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 og 5. Og da ser vi at vi har 3 der, og vi har 5 der. Og når vi har det, så ser du det at ulikheten går den veien. Og her er i hvert fall en huskeregel som I har, og som dere kan få lov å bruke hvis dere vil. Det er da at når det som ulikheten gaper mot, det som ulikheten gaper mot, er den største. Det som ulikheten gaper mot, er den største. Så her ser vi at 5 er jo større enn 3. Derfor så ser vi at femmeren er større enn 3, så gapet er mot femmeren den som er størst. Gapet er mot femmeren den som er størst. Eller vi kan snu på det og si at den som går innover sånn og er minst der, det er den minste. Så skal vi gjøre en ting til. Hvis de gjør sånn nå, så kan de kanskje bare forlenge den her. Og så skriver jeg minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 og minus 5. Så kan vi ta og se på minus 5 som er her. Minus 5
som der, og minus 3. Og så har vi minus 5 der, og så har vi minus 3 der. Hvordan vei skal gapet gå? Det stemmer. Det alltid det som mot høyre som størst, som gapet skal gape mot. Og derfor så blir det den veien. Men hvis du sammenligner det her da, 3 og 5, så ser du at her gaper jo gapet mot femmeren, mens her gaper mot treeren. Er ikke det litt rart da? At her gaper det mot femmeren, mens der gaper det mot treeren. Hva er det som har skjedd her? Men vi ser jo at det riktig da, når vi bare lager en sånn tallinje, og den tallinjen her kan dere gjerne tegne inn på side 62 i kompendiet. For jeg tror ikke den står der, gjør det vel? Nei, jeg tror ikke det står der. Så hvis dere vil, så kan dere tegne inn den tallinjen der. For jeg tror det plass på side 62. Tegn inn dette her. Så tegn inn den tallinja, og for det illustrerer et bra poeng. For da ser vi det veldig enkelt hvor gapet skal være hen. Om gapet skal gå den ene eller andre veien, det ser vi veldig lett når vi har en tallinje. Tallinje. Og da har jeg lyst til å spørre dere om en ting her. Skal vi se. La oss se på det her, og akkurat dette her står ikke i kompendiet, så det her kan dere gjerne skrive ned. Dere har plass på i 62, det skal ikke være mer enn 2-3 linjer. 3 mindre enn 5, det kjøper alle. Men la meg prøve nå å gange det her med minus 1 på begge sider. Sånn som vi gjør når vi har en ligning. La oss prøve på det. Da får vi minus 1 gange 3, pam, pam, pam. Minus 1 gange 5. Det her multipliserer med minus 1. Det det vi har gjort her. Og minus 1 gange 3, det minus 3. Og minus 1 gange 5 minus 5. Da mitt spørsmål til dere. Hvilken retning skal gapet gå? Skal gapet gå den veien? Eller den veien? Skal gapet gå denne veien? Eller denne veien? Gapet skal gå mot? Gapet skal gå mot minus 3, ja. Og det samme her. Men her gikk jo gapet andre veien. Hva er det som har skjedd? Vi startet med gapet den veien, og så ganger vi med minus 1, og så går gapet andre veien.
Det er det. Jeg skal ta det snart. Dette eksempelet viser en generell faktum I forbindelse med ulikheter. Dersom vi har en ulikhet, og vi multipliserer den ulikheten med et negativt tall, det behøver ikke være minus 1, men bare minus 7, så prisen vi da betaler at vi nødt å snu ulikheten. Det den store forskjellen på ulikheter og ligninger. Dette her nå, at vi må snu ulikheten, den store forskjellen mellom vanlige ligninger og ulikheter. Så I det øyeblikket det dreier seg om ulikheter, så må vi huske, det en ekstra ting vi må huske på. Og grunnen til det dette her. Men hvis vi går på side 63 og slår opp der, så ser vi på side 63 at dette her den eneste forskjellen for alle andre operasjoner lov. Alle andre operasjoner lov, også I ulikheter, sånn som vi kjenner fra vanlige likheter. La oss ta den første. Hvis vi ser på denne. 5 større enn 3, det alle enige om. Hvis vi plusser på 2 på begge sider, det har vi også lov å gjøre I vanlig ligningssammenheng. Hvis vi plusser på en 2-er på begge sider, det fortsatt riktig den ulikheten der? Da får vi et 7 større enn 5. Fortsatt riktig. Så det lov. Tar vi trekket fra da, et tall, da får vi 3 større enn 1. Det riktig? Ja. Så det å trekke fra et tall på begge sider, fortsatt lov. Så ganger vi med 2 på begge sider, og så ganger vi med et positivt tall, da får vi 10 større enn 6, det riktig? Ja, det riktig. Hva konklusjonen? Har vi lov å gange med et positivt tall hvis vi gjør det på begge sider, også for en ulikhet? Det stemmer. Det fortsatt lov. Så da vi å dele på 2 på begge sider. 5 halve, det samme som 2,5, ikke? Og 3 halve 1,5. Så 2,5 større enn 3,5, stemmer det? Ja. Så det eneste forskjellen, det kan vi gjerne skrive om du vil, det eneste forskjellen mellom likhet og ulikheter dette her. Eneste, annen forskjell jo selvfølgelig at det ene likhet og det andre ulikhet. Men jeg mener med eneste, altså det eneste det operasjonelle forskjellen. Mellom vanlige ligninger og ulikheter dette. Så det ulikheter, så det en liten ting til vi må huske på I forhold til vanlige ligninger. Alle operasjoner I ligninger også lov I ulikheter, bortsett fra den ene.
Så hvis vi ser på et eksempel da. Ja, hvis vi ser her nederst på side 63 aller først, så har vi her en ulikhet. Du ser at vi gjør egentlig akkurat det samme her. Vi skal, å løse en ulikhet betyr å løse med hensyn på x. Så da tar vi alle x'ene på ene sida og alle andre ting på andre sida. Akkurat sånn som vi har gjort før. Så det er nøyaktig samme operasjonene som vi har gjort før, bortsett fra det ene som vi må passe på. La oss gjøre en liten ting her. La oss ta akkurat det eksempelet der. Eksempel på side 62, er det ikke det? La oss gjøre det, side 62. La oss se på den, for vi skal tegne en liten ting. 3x pluss 2 er større enn x pluss 3. Nå gjør jeg eksempelet på side 62. Hva det betyr å løse den ulikheten, hva det betyr på vanlig norsk? Hva er det vi skal finne? Det er x'en vi skal finne, ja. Ok, men da flytter vi den over på andre siden da. Var det lov? Lov å flytte over som før. Det er bare denne operasjonen å gange med negative tall, eller dele med negative tall, som er ulovlig. Eller, det er ikke ulovlig, men da, det har en pris. Hva får vi her da? 3x minus x større enn 3, og så går den på andre siden, minus 2. 2x er større enn 1. Hva gjør vi nå da? Hva gjør vi nå? Ja, hva gjør vi? Vi deler på 2 og deler på 2. Hvorfor deler vi på 2 da? Og da kommer ekstra tingen, og det her kan dere skrive om, for det her står ikke i kompendiet. Skriv opp en tallinje, som for eksempel sånn. Minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, og så oppover. Hvor er løsningen til den ulikheten her? Hvor ligger løsningen til denne ulikheten her? På tallinja. Fra en halv, ja, oppover. En halv er vel der, er det ikke det? Så hvis vi gjør sånn, der, så ligger det her. Her, og så videre, helt opp til uendeligheten. Så da er spørsmålet mitt. X lik 257, er det en løsning av ulikheten? Ja eller nei? X lik 257. Det var det omtrent, ja, det er litt inn i skogen her, tenker jeg det. X lik 257, er det en løsning av ulikheten? Ja eller nei? Ja. X lik 2.958.315, er det en løsning av ulikheten? Ja eller nei? Hvor mange løsninger finnes det av denne ulikheten? Veldig mange. Så nok så mange, eller litt mange, eller 7. Eller? Det er uendelig mange, ja. Det er riktig. Alt over en halv. Alt over en halv. Og dette her, det går til uendeligheten. Så det er uendelig mange løsninger. Uendelig mange løsninger, jeg kan skrive det. Jeg nok så vet hva uendelighetstegnet er. Det er et kolva 8-tall. Uendelig mange løsninger. Det er uendelig mange løsninger her. En ligning derimot, hvis vi hadde satt likhet her. Hvis vi hadde fått likhet her, så har vi gjort akkurat det samme. Likhet der, likhet der, likhet der, og fått x lik en halv. Hvor mange løsninger er det om vi har hatt akkurat samme ligninger, men med likhet? En løsning, ja. For hvilken ligning er dette her hvis jeg tar 3x pluss 2, x pluss 3? Hvilken ligning er dette? Det er førstegradsligning.
Hvor mange løsninger har maksimalt en førstegradsligning? En. Det rett. Maks en løsning. Så det vi burde kanskje si her, eneste operasjonelle forskjellen, for det er en stor forskjell at her er det uendelig mange løsninger, og her er det bare en løsning, så det er jo en stor forskjell. Så hvis vi skal det presis her, så eneste operasjonelle forskjellen mellom en ligning og en ulikhet. Er dere enige? Så utsagnet her var ikke helt presist. Men nå ser vi forskjellen på en ulikhet og en likhet. Det er i hvert fall to ting har vi funnet ut. I hvert fall to. Det ene er en markant operasjonell forskjell. Det er greit. Og det andre er da at mens du der ofte har et begrenset endelig antall løsninger, så er det her ofte uendelig antall løsninger. Enig? Skal vi prøve på et eksempel til på side 64. Men før vi går på side nederst, så går vi øverst på side 64. Ja, og det greia vi har sagt før da, egentlig gjort før. Du ser her på side 64 at der, det ulikhetstegnet der, du ser det har blitt snudd, det ulikhetstegnet der nå har blitt snudd fordi at vi har ganget med et negativt tall, i dette tilfellet minus 2. Og når vi ganger med noe negativt, så må ulikheten snus. Det er jo det vi skrev her. Så hvis vi regner et eksempel på det, og det samme med deling. Om vi deler på et negativt tall, så er det akkurat samme med businessen. Så hvis vi tar et eksempel da, som er helt nederst på side 64. Helt nederst på side 64. Skal vi se. Der. Så ser du at der har vi en ulikhet. Oi, sant. Det ble mye blåing litt her. Der er vi. Der har vi en ulikhet, og den ser litt komplisert ut. Men hva er det første vi skal gjøre her, slik dere ser det? Hva er det første vi må gjøre? Vi må løse ut parentesene, vi har på pilmetoden. Og så gjør vi det og samler alle x'ene på ene sida og alle tallene på andre, og da kommer vi hit. Og så langt er det greit. Vi har ikke gjort noe så langt, men nå vil vi ha vekk minus 5. Og da deler vi på minus 5 på begge sider av ulikheten. Og da slår denne regelen inn. Da må vi snu ulikhetstegnet av samme grunn som dette. Av samme grunn som dette. Bra. Da gjør vi det. Og svaret blir minus 19 femdeler. La oss for vår egen del skrive ned hva det her er for noe. Skriv ned i tallinje. Så alle kan slå opp på side 64, og så skriver vi tallinje sammen. Tallinje. Og jeg vil at dere skal 19 femdeler. Hva er det i desimaltall? Jeg sa kalkis. Sånne ting vil jeg at dere skal bruke kalkisen til. 19 femdeler, hva er det? 3,8. Greit. Det er 3,8. Da
Da lager jeg med tallinje, og den her kan dere skrive inn helt nederst på side 64, alle sammen. Tallinje. Ja, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4. Fem, seks, sju, og så videre, og så videre. Og her var løsningen at x er mindre enn 3,8. Ja, her skal x-en være mindre enn. For hvis vi begynner å lese da, her er sånn vi skal... Det, ja, slik at hvis vi leser den setningen her fra den siden her, så starter vi på den siden her, og så leser vi x, og så er den minste tingen der, da skal vi lese det som mindre enn. X er mindre enn 3,8. Så hvis vi begynner å lese da fra venstre til høyre, det er jo sånn vi bruker å lese ting her i verden, i hvert fall i... Så ser vi det at x-en er mindre enn, fordi at gapet går den veien, 3,8. Og hvor er det hen på tallinja? Til venstre eller høyre? Skal 3,8 være med som en del av løsningen? Er 3,8 en løsning? Nei. Derfor så setter vi en pil sånn, som dette her. Hvis 3,8 hadde vært med, så hadde det stått mindre enn eller lik, og da må vi ha hatt en sånn hakeparentes. Det var det vi lærte om faktisk på time 1, tror jeg. Men da blir det sånn. Dette er løsningen. Ja. Dele på riktig på tavla her, ja. På minus 5 på begge sider, ja. En gang til. Så står det til og med i kompendiet snu tegnet. Ja. Overgangen der er det andre veien, og derifra til dit har jeg snudd tegnet. Ser du det? Der gapet den veien. Og der gapet den veien. Godt spørsmål. For det er der overgangen skjer, derifra til dit. Ikke derifra til dit. Det er et veldig godt spørsmål. Så du ser at der er tegnet den rette veien. Men så langt har ikke gjort, der har ikke gjort noe. Så på den ligningen, der den øverste ligningen, så har ikke gjort noe minusgreier. Men her har det gjort noe minusgreier. På dette nivået har det gjort noe minusgreier. Og da må jeg snu. Du snur tegnet i det øyeblikket du ganger eller deler med noe negativt. Bra spørsmål. Så hvor mange løsninger har vi her? Stemmer. Uendelig mange løsninger. Uendelig mange løsninger. Greit. Jeg tror faktisk det at jeg vil avslutte med å si det her om ligningen før vi går videre. Så hvis alle slår opp på side 65. Og jeg vil kanskje ta et eksempel først, det faktisk, ta et eksempel først, og deretter faktisk konkludere. Så hvis vi står opp på side 66 først, så løser vi en ligning der. Så den der skal vi gjøre på tavla sammen, fordi at den der skal vi gjøre på tavla sammen, fordi at den er såpass viktig.
Og den illustrerer den generelle konklusjonen som vi hadde på foregående side. Men jeg tror at den blir så teoretisk at hvis vi har et eksempel, så tror jeg det vil hjelpe oss mye. Så slå opp på side 66, og så gjør vi den ulikheten der sammen på tavla. Side 66. Eksempel. Side 66. Da er det 2x minus 5 delt på x minus 1 større enn 1. Det den ulikheten vi skal gjøre. Hvis dette hadde vært en ligning, hvordan har dere ville løse den da? Hvis dette hadde vært en ligning, hvordan har dere ville løse den da? Det riktig. Hvis det her hadde vært en ligning, så har vi bare ganget med x minus 1 på begge sider. La oss kladde litt på siden og vise akkurat det. For det akkurat sånn vi ville gjort det. For så, jeg tror jeg må bare ta bort her. Så la oss se at det her har vært en ligning. La oss late som det har vært en ligning, og da har det blitt. 2x minus 5 delt på x minus 1 lik 1. Da ganger vi med på begge sider, og da får vi x minus 1 gange 2x minus 5 delt på x minus 1 lik x minus 1. Da har vi ganget med x minus 1 på begge sider. Hvorfor det lurt? Går den mot den. Og så står vi igjen med 2x minus 5 lik x minus 1. Så vi bare ganger med den, og så tar vi x'en over, og så får vi x der, og så får vi den over, og så får vi hva slags type ligning er dette? Første grads ligning. Hvor mange løsninger har vi? En, ja. For en første grads ligning, så kan vi maksimalt ha en løsning. Det er bare en. Rett. Så x lik 4 i løsningen her. Ja, men da tar vi og løser den karen der da. Skal vi gange med x minus 1 nå da, kanskje? Hvorfor kan vi ikke gange med x minus 1 her? Det rett. Og det var så riktig, ja, men jeg tror ikke noen hørte det, så jeg sier det høyt. X minus 1, vi vet ikke om x positiv eller negativ, for x jo ukjent. Så vi vet ikke om x minus 1 som vi har lyst til å gange med. Vi vet ikke om dette uttrykket positivt eller negativt. For x jo ukjent foreløpig. Så vi kan ikke gange eller dele med ukjente ting i forbindelse med ulikheter, for vi vet ikke om det positivt eller negativt. Og når vi ikke vet om det er positivt eller negativt, så vet vi ikke om vi er nødt å snu liktegnet eller ikke. Dumt. Det vi da gjør, vi flytter den eneren der over på andre siden, og så må vi drøfte og sette på fellesnevner, og deretter drøfte og se når telleren er positivt, og når den nevner det negativt. Det blir litt teoretisk, så la oss se på det. Men vi må flytte den over først, og da får vi 2x minus 5 delt på x minus 1 minus 1 større enn 0. Men 1, dere enige at 1 det samme som 1 det samme som x minus 1, x minus 1. Så i stedet for den eneren her, så skriver vi den type ener. X minus 1, x minus 1. Ja, hvorfor dette så lurt da? Da har vi fellesnevner, ja. De lik.
x minus 1. Og da, hva skal stå oppe her da? Nå har du en stor fellesnavn her. Så er det 2x minus 5 minus, og den der. Er det ingen som reagerer? Pluss, er det noen som sier? Skal jeg ha pluss, skal jeg pluss her? Ja, står det noe minus der, så er det måned. Det her er rett. Hva er det vi mangler her? Vi mangler en parentes. Og da blir det pluss her, for minus og minus er pluss. Det er rett. Hva skal stå nå her da? Større enn 0. Ja. Ok, men da tar vi og ordner opp i det her da. Da får vi x minus 1. Hva skal stå oppe her da? 2x minus 5. Og nå blir det minus x. Pluss 1. Større enn 0. Så samler de sammen brødre og søstre som er i samme familie. Og x'ene er i samme familie. Nå er det 2x minus x er minus 5 pluss 1 er. Og kjelleren den er så enkel som det går ikke an å gjøre noe mer med. Ok. Det kan vi, x i andre blir litt mer komplisert, så det tar vi senere. Men la oss ta det her nå først. Ulikheten består i å finne ut når den venstre siden her er større enn 0, altså når den er positiv. Oppgave. Skal finne de x-ene slik at denne, og da mener jeg den her, er større enn 0, altså positiv. Det er oppgaven. Da står bare en enkel ting. La oss si at vi har funnet de x'ene som gjør at denne toppetasjen blir positiv. Og så skal vi også deretter finne de x'ene der også kjelleren er positiv. Så hvis vi finner de x'ene der både den toppetasjen og kjelleren er positiv, da får vi positivt delt på noe annet positivt, og det er det noe som er positivt eller negativt? Det er positivt. Så hvis vi finner noe av de x'ene som gjør at når den er positiv og den er positiv, da er vi i mål. Men hvis vi finner de x'ene der toppetasjen negativ og samtidig kjelleren er negativ, da får vi noe negativt delt på negativt som blir positivt, ja. Men hvis den er positiv og den er negativ, da, og da er ikke noen løsning. Og man omvendt da, hvis den er negativ og den er positiv, da blir hele negativt, og da det er heller ikke noen løsning. Så det er to måter å få løsning på. Når den er positiv og den er positiv, det gir løsning. Eller når den er negativ og den er negativ. Enig? Så la oss tegne et drøftingsskjema.
Og da det eneste jeg trenger på drøftingsskjemaet mitt. Skal vi se. Det eneste jeg trenger på drøftingsskjemaet mitt. Det er en firer og en ener. En ener og en firer. Og grunnen til det, for det ser vi her nå. Hvis nå for eksempel x-en er, hvis vi ser på den her, tar bare telleren først. Teller som er lik x minus 4. Når er den positiv da? En positiv her, når for eksempel x-en er lik 0. En positiv da? Hvis x-en er lik 1 da, en positiv da? Hvis x-en er lik 4, en positiv da? Da er den akkurat 0. Men hvis x-en er 5 da, for eksempel. Ja, hvis x-en er 5, så er denne positiv. Slik at den her, hvis denne her er positiv, hvis vi tar bare heltrukken linje sånn, da er positiv. Men hvis denne her da, for eksempel, ja, 2 er vel her cirka. Hvis x-en er 2, er denne positiv eller negativt? Det her er negativ. Negativ. Så stipla linje betyr negativ. Heltrukken positiv. Det er et godt spørsmål. Hvorfor gjør vi dette? Det er fordi jeg vil finne ut når hele det dyret her er positivt. Og det er så komplisert at jeg tar først den enklere der, og den enklere der. Og så gjør jeg diskusjonene. Men la meg komme til konklusjonen, for da er det enklere å se det når vi er ferdige, og vi er straks ferdige, og se hvorfor vi gjør det. Så vi skal straks komme tilbake til det. Og hvis du er her da, er x-en minus 4, er det positivt eller negativt? Når vi er her, for eksempel da x ligger 0 her, så er den negativ. Så x minus 4, den er positiv for 4 oppover. Men x minus 4 er negativ fra 4 og nedover. Da er den der negativ. Så her har vi liksom x minus 4 negativ. X minus 4. Og x minus 4. Negativ, negativ, positiv. Når vi er større enn 4. Skal vi gjøre det samme navnet? Som er lik x minus 1. Hvis vi er her, som for eksempel x lik 0, hva er den navn? Negativ eller positiv? Hvis du er her da, er den positiv eller negativ da? Den er positiv. Og hvis du er der ute fra 4 og 5 og utover da, er den positiv eller negativ for 4, 5 og utover og langt ute? Positiv. Så hvis vi tar hele greia nå, da tar vi først x minus 4 delt på x minus 1. Så ser vi det. At i den der, den er negativ her. Den der nå. Mens denne er negativ der, og hvis begge er negativ, så får vi negativt delt på negativt, og det blir positivt. Heltrukken. Mens der og der, så er, jeg vet ikke om dere, sånn og sånn, den er negativ der, mens den er positiv, og da er det noe negativt delt på positivt, som blir negativt. Og her er den positiv og den positiv. Begge er positiv, da blir også brøkken positiv. Så det som blir konklusjonen, det blir at dette uttrykket er positivt her, og det er negativt der, og det er positivt der. Og vi skulle finne, når det uttrykket der var hva for noe? Større enn 0, altså positivt. Vi skal finne når det er større enn 0, altså positivt. Og hele dyret der, det er positivt her.
når x'en er mindre enn 1. Og så er det også positivt her når x'en er større enn 4. Så hvis vi tegner tallinjer på denne her, og det er det siste vi skal gjøre denne timen, og det tror jeg er så viktig at det kan man ikke skrive, for tallinjer har ikke laget i kompendiet. Skal vi lage den sammen? Tallinje. Står det tallinje der? Nei, jeg tror ikke det. Så alle slår på side 66, og så lager vi en tallinje helt nederst på side 66. Så lager vi den tallinja sammen helt nederst på side 66. Kan vi se. Minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. X'en skal være mindre enn 1. Tallinje helt nederst på side 66. Så leser vi fra venstre til høyre. X, og dette et større eller mindre enn tegn. X er mindre enn 1. Altså derifra og ned. Det er den ene løsningen. Og her da, her er positivt fra 4 og utover. X er større enn 4. Og her er 4. Dette er løsningen. Så har jeg veldig lyst til å svare på et spørsmål. Kom. Det er noe som var kanonsmål. Hvor gjør vi dette drøftingskjemaet? Hvorfor gjør vi dette? Er det noen som kan svare meg på det? Hvorfor driver vi drøftingskjemaet? Hvorfor gjør vi det? Vi ønsker å finne ut når telleren er positiv, og når nevneren er positiv, slik vi kan finne ut når hele uttrykket er det. Slik at når det vi fant ut når denne var positiv, og når denne var positiv, og positiv og positiv, så blir det positivt. Men hvis den ene har den ene fortegnet, og den andre har den andre fortegnet, da blir det mix, og da blir det negativt. Og da er det ikke noen løsning. Slik at vi deler opp oppgaver i litt mindre, enklere oppgaver. Slik at her så er denne positiv her. Her har vi denne positiv. Denne positiv her. Denne positiv. Og denne negativ. Den er negativ. Den er negativ. Så negativ, negativ gir negativ og positiv gir. Og det her er ingen løsning. Så hvis x ikke her, så er det ingen løsning. For det gjør negativt. Positivt og positivt gir. Ja, og det er løsning. Og da er vi her. Etter den ofte. Spørsmålet er, vi greier ikke å finne akkurat x'a. Det er ingen akkurat x'a. Det er alle som x'a er. Du, mange x'a her. Uendelige løsninger. Men, hvor mange løsninger var det på den tilhørende ligningen? En. En. For det er en løsning, og det er 4. Her er det uendelig mange løsninger. I neste time så får dere mye hjelp med øving 1. Så vær her, så får dere hjelp med problemene der.